Tusen takk. Tusen takk. Og vi snakket litt om når vi gikk opp trappa hit, at for de som har drevet med klimaarbeid og klimatiltak lenge, så var det for en del år siden så var det sånn at klimatilpassning, det skulle du ikke snakke om, for det var jo å gi opp. Men vi har kommet langt fra den perioden, og erkjennelsen har jo kommet innover folk. Og vi skal jo ikke lenger, eller det bare å se på I år, 2018 har vært også et år som har vært preget av det vi nå kaller ekstremvær. Vi hadde en iskald vinter med kuldegrader, og vi hadde en rekordvarm sommer med hetebølge. Og det har I tillegg vært mye flom og storm I høst, som har gitt skader både på bolig, veier og avlinger. Og det noe som etter hvert så har alle fått med seg, at til tross for altså den tørkesommeren vi hadde, så har det likevel vært mye flom og storm også I år. Og senest I går var det en nyhetssak på NRK om at det har vært rekordhøye erstatninger etter vannskader hittil I år. Forsikringsutbetalingen har økt med 28% fra I fjor, og en viktig årsak overvann på grunn av flom. Og forskere mener jo at de mange værrekordene helt I tråd med det vi kan vente på grunn av global oppvarming og klimaendringer, så det følger jo bare de forventningene som vi har. Og derfor klimatilpassning viktig. Global oppvarming en realitet, og klimatilpassning handler fremfor alt om god planlegging for å gjøre bygninger, jordbruksareal, veier og jernbanelinjer bedre I stand til å motstå flom, ekstremvær og tørke. Klimaendringer påvirker selvfølgelig også naturmangfoldet. Det kan gi nye sykdommer og endre næringsgrunnlaget. Hvor store endringene blir, avhenger av hvor store utslippene Og det derfor helt avgjørende, og det jo det helt grunnleggende når man også snakker om klimatilpassning, at det viktigste vi gjør å få ned utslippene for å begrense den globale oppvarmingen. Jeg må også si litt om klimapanelet som la frem sin 1,5-graders rapport nå I høst. For den dramatisk, og etter min mening så endrer også diskusjonen både nasjonalt og internasjonalt. Når du ser hvor stor forskjell det på 1,5-graders global oppvarming og 2 grader, så gjør det at diskusjonen om 2 grader på mange måter over. Legger vi Parisavtalen til grunn, så det vi må jobbe med å strekke oss mot 1,5. Og det jo disse enkle faktaene, at med 1,5 grad så mister vi 70% av korallrevene, med 2 grader så mister vi alle. Med 1,5 grad så risikerer vi, og det jo dramatisk nok, jeg mener hvor langt må vi tilbake, risikerer vi isfritt Arktis en gang hvert 100 år, Med 2 grader så risikerer det hvert 10. År. Og da det jo så da handler dette om vi skal ha en noenlunde gjenkjennelig verden eller ikke. Og det vil jo føre til forskjellen også da på ekstremvær, enten det hetebølger eller det nedbør, vil jo også bli mye større med 2 grader. Og matsikkerheten vil jo nødvendigvis være mye enklere å opprettholde ved 1,5 enn det du får med den usikkerheten som ligger I 2 grader. Og enda mer dramatisk blir det jo når vi tenker på at der verden jo på vei med de forpliktelser som meldt inn I henhold til Parisavtalen, så vi jo heller ikke I nærheten av å nå 2 grader. Så det viktigste vi gjør å ta på alvor rapporten. Det vil si at vi må redusere våre utslipp globalt med 40-50% innen 2030, at vi må ned på netto null, altså ikke null utslipp, men netto null I 2050. Så dette med hva må gjøres, Parisavtalen må forsterkes, og så det jo liksom hva må gjøres? Jo, du må erstatte kull så raskt som mulig. Vi må legge om industrien I en utslippsfri retning.
Vi må erstatte fossile energikilder på alle områder så raskt som mulig. Noe går fort, noe vil ta lenger tid. Vi ligger langt foran I Norge på transportsektoren. Og så må vi ta tak I de kortlivede klimadriverne, enten det metan, det forurensing I store byer internasjonalt, altså svart karbon, eller det HFK-gasser. Og så må vi ta inn over oss at 30% av løsningen fram mot 2030 å ta vare på natur. Altså stoppe avskoging, men også det vi gjør I Norge med å vareta myrområder, ta vare på våtmarksområder. Masse tiltak som kan gjøres, og mens vi holder på med dette, så må vi etablere det som en fungerende sirkulær økonomi for bedre å vareta ressursene, og vi må bygge ut og få fram den teknologien vi trenger for å ha karbonfangst og lagring, for vi vet at vi kommer til å trenge det I årene fremover. Dette det som vi må legge en kraft på for å få til og kunne ha muligheten til å nå 1,5 grader. Og nå det Parisavtalen skal opp til, vi skal ha plass regelverket nå I Katowice nå før jul. Det vi nødt til å få til. Og så skal jo alle land melde inn sine nye målsetninger til FN I 2020. Og Norge må også gjennomgå våre mål. For når vi skal melde inn også våre nye ambisjoner som alle andre. Men denne rapporten understreker også hvor viktig det med klimatilpasninger, for endringene kommer uansett, det handler om hvor store. Så uansett vil Norge bli varmere I det neste århundre. Vi vil få enda mer nedbør. Vi vil få en kortere snøsesong. Det blir dårligere skiføre. Minkere isbreer, mer flom og et stigende havnivå. Men det å ta med seg, det en gedigen forskjell på om dette skjer innenfor rammene av en global oppvarming på 1,5 grad, eller om det skjer innenfor rammene av 2 eller 2,5 eller nærmere 3 graders oppvarming. Men så må vi se på virkemidlene. Vi har satt oss et nasjonalt mål om at vi skal forberede oss på klimaendringene og tilpasse oss dem. Og jeg mener jo som et velorganisert demokrati, så jo Norge I utgangspunktet godt forberedt til å håndtere disse endringene, hvis de holdes innenfor det som håndterbare størrelser. Kommunene står I første linje. God arealplanlegging betyr at kommunene planlegger slik at de kan beskytte innbyggerne mot skader fra både overvann, flom, skred og andre hendelser. Så arealplanleggingen grunnleggende. Særlig kan episoder med kraftig nedbør over korte perioder skape store problemer med overvann og oversvømmelser I byer. Det kan gi betydelig skade på bygninger, veier og jernbanelinjer. Jeg tror når jeg satt og var I bystyret I Oslo, så var det jo en sånn, så vi hva som skjedde I København. Hvis noen husker når de fikk det svære styrtregnet deres, så tenkte vi at det var jo egentlig bare, hadde den gått litt lenger nord, så kunne vi fått akkurat det samme I Oslo. Og vi ville ikke ha kunnet håndtere det. Samtidig så handler jo dette også om den hverdagen som gir mer overvann, som vi må klare å håndtere. Erstatningsutbetalingen på slike skader var på 1,3 milliarder kroner I 2016. Og så har vi overvannsutvalget som har foreslått en pakke av virkemidler som kan forebygge skader fra overvann. Flere departementer og etater jobber nå med disse forslagene, og dette prioritert arbeid fra regjeringen. Og vi vil fremme de konkrete forslagene til lovendringer så snart de klare. Hensynet til klimatilpasning nylig innarbeidet I de statlige planretningslinjene for klima- og energiplanlegging. Unnskyld. Og hensikten nettopp å sikre at kommunene, fylkeskommunene og staten bidrar til at samfunnet forberedes på et klima I endring. Vi må planlegge løsninger som både reduserer utslippene og gir mindre sårbarhet for klimaendringer. Miljødirektoratet skal lage veiledning til retningslinjer I samarbeid med andre sektormyndigheter. Og helt sentralt å skaffe mer kunnskap. Klimaservicesenteret har derfor utarbeidet egne klimaprofiler for alle fylkene. Det jobbes også med å gjøre kunnskap tilgjengelig på flere andre områder.
Kartverket formidler information om havnivå og vannstand gjennom portalen Se havnivå. De har nettopp lansert en kartløsning som gjør det lett å se hvor havet stiger mest, som grunnlag også for planleggingen. NVE utarbeider farekart for både flom, kvikkleire og ulike typer skred. Og DSB vil snart lansere en ny kunnskapsbank som presenteres på konferansen senere I dag. Vi må utveksle erfaringer og samarbeide på tvers av sektorer og kommunegrenser. Nettverk som iFront for de største bykommunene og Naturfareforum, hvor blant annet flere direktorater deltar, viktige arenaer. Miljødirektoratet gir også tilskudd til kommuner og fylkeskommuner til å skaffe kunnskap om konkrete klimatilpasningstiltak. Alt dette viser jo at vi må ha et lovverk som har tilpasset en ny situasjon, som gir handlingsrom også til kommunene og en støtte for det arbeidet de skal gjøre. Men det også mye som handler om å ha nok og riktig kunnskap for den viktige beslutningene som særlig skal tas I det som blir førstelinjetjenesten på klimatilpasning som byen I kommunene. Det ikke noe tvil om at problemene store, og behovet for godt samarbeid og felles innsats helt sentralt. Derfor denne samlingen også viktig. Og jeg håper at alle her også, når det går herfra, kan gå med mer kunnskap, ha med seg mer kunnskap når det går herfra, og også gjerne ha nye kontakter. Og jeg mener det jeg sa, at jeg mener Norge vi I utgangspunktet godt forberedt på de endringene vi står overfor, men det krever mye arbeid, men det helt avgjørende at dette skjer innenfor en ramme hvor vi klarer å holde oss til 1,5 grads global oppvarming. Går vi til 2, går det høyere enn det, så vil også de systemene vi har ikke være gode nok til å kunne håndtere endringene godt nok. Så vi har en stor oppgave foran oss med å redusere utslipp, og vi har en omfattende oppgave med å forberede samfunnet på de endringene som uansett kommer. Så det sier jeg tusen takk, og lykke til med konferansen.